Har du noe spørsmål? Bruk hashtag Spør Kasper. Hei alle sammen, og velkommen til Spør Kasper. La oss sette i gang med første spørsmål. Hvor kjøpte du greenscreen, og hvor mye kostet den? Det er lenge siden jeg har kjøpt dette greenscreenet som henger bak her, som er teipet opp med gaffateip. Jeg hadde et stativ til den før, men det ble i hvert fall borte. Men hovedsakelig, det spørsmålet er hvor mye kostet den, og hvor kjøpte den? Jeg kjøpte den i hvert fall på Lefdal, husker jeg. Det var en sånn pakke i et sånn redigeringsprogram som jeg ikke husker navnet på. Og da følte jeg med til det greenscreen her. Jeg tror den kostet rundt 700 kroner eller noe, den pakka. Men er du interessert i greenscreen, så er det bare å søke på eBay, for der finner du veldig mye greenscreen under tusenlappen. Eller du kan ha en sånn stativ og greenscreen for da tusenlapp da. Så det er ganske billig å ta og sjekke ut eBay hvis du er interessert i greenscreen. Hvorfor spiller du ikke Pokémon Go lenger? Grunnen til at jeg ikke spiller Pokémon Go lenger, det er litt begynner at vinteren er på vei, og jeg føler også at Pokémon begynner å dø ut litt grann, begynner at det er ikke så veldig mye nytt som har skjedd. Og så er det at det frister ikke helt å gå ut i minusgrader og filme Pokémon. Men jeg skal prøve å gjøre mitt beste. Jeg kan ikke love noe, men jeg skal prøve å legge ut én Pokémon i uka, eller to ganger i uka. Jeg er litt usikker hvordan jeg kan gjøre det, men jeg tror det i hvert fall blir én gang i uka. Så får vi se hvor lenge jeg kommer til å holde på dette her. Tross alt, nå har jeg snart 100 episoder av Pokémon Go, så jeg har veldig lyst å hitte episode 100 før jeg da kan ta en vurdering av om jeg skal ta den helt ut fra kanalen. Hvorfor valgte du akkurat YouTube? Det er egentlig veldig godt spørsmål. Men jeg kan si det slik at jeg begynte med denne kanalen her på grunn av kamerating og droner. Jeg hadde først droner. Jeg har fortsatt dronen som ligger borte her. 2 sek, skal jeg vise den. Jeg bakte jo den kanalen som jeg sa på grunn av droner først. Sånn ser dronen ut. Dette her er en Inspire 1 fra DJI. Den er veldig stor, så jeg får ikke vist hele. Men hovedsakelig så la jeg ut veldig mye droner på kanalen. Etter hvert så fikk jeg kamera, en Sony AX1, sånn helt, en semi-pro kamera. Så jeg la ut ting jeg filmet med den, som små oppdrag, showreel og sånne ting. Så fikk jeg jo en følgebase, og etter det så ville jo folk at jeg skulle drive med vlogging og gaming, så slik begynte jeg i hvert fall med YouTube, og slik valgte jeg også akkurat YouTube. Hva gjorde du på fritiden når du var liten? Jeg gjorde egentlig veldig mye av det jeg gjør nå, bortsett fra YouTube. Jeg var ute med venner, jeg satt og spilte, og ja, det var egentlig det jeg gjorde. Jeg satt og spilte og var med venner. Forskjellen nå egentlig er at jeg driver med YouTube og har kjæreste, det er egentlig det som er forskjellen. Liker du Overwatch? Jeg må innrømme det at jeg ikke er så veldig glad i Overwatch. Det er litt på grunn av at jeg er ikke så veldig glad i slik type spill. Altså, Overwatch er ok, men ikke det beste. Derfor stopper jeg å spille Overwatch på PC. Jeg har det, men jeg kommer ikke til å røre. Så jeg beklager for dere som har lyst til å se Overwatch. Kanskje i fremtiden, kanskje jeg legger ut noe, men jeg tviler, så ikke har for stor forhåpning at det kommer noe Overwatch på kanalen. Hva er favorittspillet ditt? Jeg har veldig mye favorittspill. Det ene er jo Destiny, som dere har sett. Jeg har spilt veldig mye på kanalen. Jeg digger det på en måte hvordan det er satt opp og hva du gjør i spillet. Jeg er veldig glad i Raid, og Destiny er et veldig, veldig bra spill når det kommer til det på konsol. Ellers så har vi PC, og da er det et MMO-spill som jeg er veldig glad i, som heter Terra. Terra og Final Fantasy 14, som jeg spilte en del. Så det er en av mine favorittspill. Hva er favorittmaten din? Jeg spiser egentlig alt og ingenting, men jeg er veldig glad i skalldyr. Og det betyr at det kan være fisk, det kan være ting med skall på, sånne reker, hummer, kreps, videre, videre. Men så er jeg også veldig glad i bakt potet, og så er jeg veldig glad i taco. Så det er en av mine favorittmat, hva faen. Hva synes du om PewDiePie? PewDiePie er en sikkert veldig overrasket fyr. Det er, han lager veldig mye bra content på hans kanal. Legger ut veldig mye bra, men for mitt behov så føler jeg at PewDiePie ikke leverer det jeg er interessert i da. Jeg er jo interessert i kamerating da, så hadde han drivet med det, så hadde det vært noe jeg kunne sett på. Men han driver jo med gaming og litt sånne ting, så det er ikke helt min smak, men PewDiePie gjør det bra. Din 3 yndlingsspill. Du kan både velge mellom mobil og PC.
så videre. Ok, tre yngespill, enten mobil eller PC-spill. Vi kan begynne med det ene mobilspillet. Det er Clash Royale. Jeg synes det er veldig bra spill. Jeg har et annet spill på mobilen som dere kanskje har lyst til å se. Jeg er litt usikker. Gjerne kommenter det i kommentarfeltet hvis du har lyst til å se det i, som gameplay. Men det er et mobilspill som heter Spirit Monster. Det er så å si en fake Pokemon Go Det er så å si en fake Pokemon-spill. Veldig bra spill. Har du lyst til å se det på kanalen? Gjerne kommenter det i kommentarfeltet. Og siste spillet må bli... på PC, eller hva enn det er, og så videre. Men jeg tenker, det må være Destiny. Det var konsol, dessverre. Så Destiny, Clash Royale og Spirit Monster er en av mine favorittspill. Hvor gammel er du, og når har du bursdag? Jeg er 28 år, og jeg har bursdag 2. april. Så det er en god stund til at jeg har bursdag, men å tenke at det blir snart 29. Et år til 30. Men... der har du i hvert fall svaret. 28, bursdag 2. april. Hvor høy er du? Jo, det er et godt spørsmål hvor høy jeg er. Neida, det er en veldig morsom historie. Jeg har alltid hatt en drøm å bli 1,80. Altså, det er drømmen min. Jeg har alltid lyst til å bli 1,80, og fra jeg var liten til jeg nå, så har jeg fortsatt drøm å bli 1,80. Problemet er at jeg ble 1,79. Jeg stoppet på 1,79. Nå har jeg sikkert blitt lavere, fordi jeg krymper hver gang man blir eldre, men... jeg ble i hvert fall 1,79 og ikke 1,80, så det irriterer meg litt, men slik er det bare. Er du god i fotball? Jeg er veldig dårlig i fotball. Jeg har spilt på fotballag når jeg var yngre, og jeg var så dårlig at jeg ikke gadd å spille mer. Og det er litt på grunn av det. Jeg synes fotball er egentlig veldig kjedelig, og jeg interesserer meg veldig lite om fotball. Så meg og fotball? Nei. Det var alle spørsmålene for i dag. Jeg håper dere likte spørsmålene. Husk å kommentere nede her med hashtag spør Kasper med ditt spørsmål. Og så håper jeg dere har hatt en fin helg, fordi det har jeg. Det er fortsatt søndag, men jeg skal i hvert fall kose meg med litt stream senere i dag. Så for dere som ser på denne videoen her, så er det bare å stikke inn på kanalen min når du ser jeg streamer. Så får dere ha en fortsatt fin dag. Ikke glem å like videoen med hashtag tommel opp, så pleier jeg å si. Og så har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra.